Her er en av grunnene til å ikke kjøpe en spilleplate fra Concept K. Dette er en veldig dyr spilleplate. Platen koster ca. 2500 kroner stykket. Når du får den, så er det mye arbeid du må gjøre, spesielt hvis du skal ha den i taket. En ting du må gjøre er å renskjære alle kantene. Og det er fordi at disse spilene går ikke helt ut i kanten med akustikkfilten, så hvis du skal skjøte denne i taket, så er du nødt til å renskjære, i hvert fall en kant, sannsynligvis begge. En annen ting som du er nødt til å gjøre, er at du er nødt til å manuelt stifte alle platene etter du har kuttet dem. Du ser stiftingen her er ganske vid, og det som skjer etter at du har renskåret den, er at du får et glippe her. Denne glippen gjør at selve spilen vil sakke ned, og du er da nødt til å stifte inn nye stifter og skru det inn. Dette selvfølgelig må du gjøre på hver enkelt plate, og det tar ganske lang tid. Og innebærer mye ekstra arbeid. Så ikke tro at du får slippe billig unna. Dette er et dyrt produkt. Det er kanskje ganske dårlig levert. Og det er mye arbeid for å få det til å passe. En annen ting du også må passe på er at hvis du ser på disse stiftene, så er ikke alltid stiftene her nødvendigvis sentrert, så noen stifter kan være litt til siden. Så når du stifter rett nedover her nå, så hjelper det ikke å ta en laser mellom disse to stiftene, fordi at de stiftene kan være forskjellige på spilen. Så det er ikke alltid det hjelper å rett og slett stifte rett. Det kan hende at du faktisk stifter utenfor. En annen ting å huske på er jo at når du henger den i taket, så kan, og du skruer inn disse skruene, og det er for stort mellomrom mellom disse stiftene, som det er her bare helt av standard, så vil filten, den vil slippe, sånn som vi ser på denne platen her, så vil filten slippe her, der hvor du skruer inn en skru i midten. Så du er nødt til å ha flere stifter i hver eneste plate, spesielt hvis du skal ha den i taket, og dette opplyser ikke leverandøren om, så det er et veldig dårlig produkt således, fordi det krever mye ekstra arbeid for å få det til å se fint ut. Så vær forberedt på det. Her er det mye arbeid, og du får ikke noe ekstra betalt. Ja, her er ekstra arbeidet på platene fra Concept Z. Selvfølgelig så er det ikke alltid at disse punktene som de originale stiftene er satt på, matcher med takbjelkene, slik at du kan hende at disse stiftene er litt av senter, og da er du nødt til å ha nok av disse støttestiftene for å sørge for at filten ikke løsner fra spilen. Så på kanten er du også nødt til å stifte på nytt etter du har kuttet, og her er tatt inn ganske mange stifter for å få den til å sitte godt i taket, så dette er noe du må legge til på prosjektet for, som ekstra tid. Det er altså ikke bare å henge rett opp på taket, slik leverandøren reklamerer for. Det er ganske mye arbeid du må legge i det. Du trenger en sånn pistol, du trenger veldig mange stifter. En sånn pistol, og det batteriet her, varer til ca. 4 sånne hele plater. Så når du da har ganske mange plater, sånn som jeg er der, så må du lade denne her ganske mange ganger for å få bli ferdig med alle platen. Du trenger veldig mange stifter, og det tar ekstremt lang tid og få disse platene opp i taket. Her er også enda et eksempel på hvorfor disse spileplatene fra Concept H er dårlige ut fra fabrikken. Hvis du legger merke til her, at her er det et lite hakk, og det er for at motsatt ende skal skjule seg bak spilen. Det hakket er det faktisk ikke på alle spileplatene, så du kan være heldig å få noen med hakk og noen uten hakk. Så det er jo et problem. I tillegg da, til selvfølgelig at disse kantene er jo ikke rette, så du er nødt til å kutte alle platene. Og i tillegg at du må stifte opp alle sammen. Nå skal det sies da at Concept K de leverte alle disse platene her til 2500 kroner stykket. Og de som er for så vidt bak der. Og så når da vi klagde på at den slipper, så sendte de bare med en spikerpistol og sa: vær så god, begynn å stifte. Og det tar jo lang tid. Kommer sannsynligvis til å bruke en uke på å få stiftet dette her i fritiden. Så det er disse platene her, pluss de platene som ligger der. Så det var jo veldig gøy og veldig generøst av dem. Først å ta 2500 for disse platene, som du får for 1400, for eksempel for Byggmax. Og bare gi jobben direkte til meg, i stedet for å faktisk lage noe som kan henges i taket. Så dette er du nødt til å gjøre da.